Revolusjonerende kalte de den da den kom. Fantastisk på alle måter. Den kan formes og brukes til alt. I tusenvis av år har torva og jeg holdt mennesker og husdyr tørre og i le. Og her kommer altså torvplasten som selvsagt lett å legge. Så velg gjerne den. Men da går du glipp av en spennende og rik jakt i skogen, for meg må du finne der. Jeg omslutter bjørkestammen og beskytter sevja som stiger på forsommeren. Vil du sanke meg, så gjør et skrått snitt i meg til jeg løsner. Skjærer du lenger inn, vil den søte sevja i treet sive ut. Og jeg løsner lettest rundt sandtans, og særlig etter dager med sol. Når jeg sanket, må jeg presses og tørkes i la, med en gang. Ellers vil jeg fortsette å krølle til jeg blir vanskelig å legge på taket. Mens du venter på meg tørke, kan du stikke torv. Ta gjerne finnskjeggen, den hardfør og tåler uttørking på taket. Legg meg så lagvis på taket og la torva holde meg på plass og skjule meg fra min verste fiende sola som gjør meg bleik og sprø. Inviter til dugnad, så taket lagt i en fei. Med 5-7 lag av meg og 2 lag torv holder vi to huset ditt tørt og varmt. Slik har de gjort det med bastutaket her på Kvennøya. Og her vil jeg ligge i 70-100 år, for de har lagt meg godt på plass her.